In my Russian life, I have a castle and it's full of gold and diamonds. Vi skal flytte datoen for en mottagelse som vi skal ha på hotellet mitt. You are the target at a reception at Dorma Hotel on the 23rd of February. Før eller siden så vil han avsløre seg, men jeg kan ikke love at det skjer innen 3 døgn. Finland won't be able to stop this on our own. So you're backing out too? De vil anbefale at vi går til pågripelse med en gang. Ta ham når han kommer inn i norsk farvann. Nå har jeg softwaren her som russerne bruker i sikkerhetskodene sine. Nå kan vi komme oss inn i russiske militære systemer. Hallo? Hva? Flyet, et Boeing F-18, ble beskutt mens det eskorterte et russisk fly ut av finsk luftrom. Begge pilotene ombord meldt savnet. Det virker hevet over enhver tvil at flyet ble truffet av en russisk bakkemissil skutt opp fra Melkøya i Norge. Den finske president Koronen kaller dette et angrep og krever at EU må reagere. EUs statsledere innkalt til et krisemøte i Brussel senere i dag. Once you were a sea folk and you sailed upon the sea. Crossed a roaring ocean with the devil at your heels. All that time has come again now. I'll tell you how this will unfold. I want to see the Western Ocean painted black and gold. Welcome to the seaside. It's been occupied. Bow to the bottom and behold the motherland of black and cold. Hei. Vi har anholdt forsvarssjefen. Bra. Jeg tar han inn til avhør først. Noe problem? Nei, det er rolig her. Det er ingen antydning til presse. Sier navnet Ellen Rustad deg noe? Kan ikke huske å ha hørt det navnet, nei. Hun går også under navnet Annette Kleven. Du møtte henne på Botanisk hage? Var det hun het? Hyggelig dame. Hva snakket dere om? Botanikk og sånt. Nevnte hun datoen 23. februar? Kjenner du dette spillet? Sønnen min spiller det. Jeg vil nesten råde min klient til ikke si noe mer nå, før dere forteller hva dette avhøret dreier seg om. De mistenker meg for å planlegge et attentat mot Irina Sidorova. På Dorma Hotel den 23. februar. Stemmer dette? Ja. Tror du han snakker sant? Jeg vet faktisk ikke. Men alle detaljene stemmer. Vi har pågrepet Kleven og kollegaen hennes. Skjer det noe her? Ingenting siden Ista ble arrestert. Han har tilsatt rollen sin i spillet.
Hvorfor skulle du gjøre det nå? Hvorfor har du ikke svart på telefonen? Jeg har ikke hørt den. Hvor har du vært? Ingen steder. Ingen steder. Hei, har dere sett det her, eller? There's irrefutable evidence to prove the plane got hit by a Russian cruise missile from Norwegian territory at Melkoya. How do you explain that? Our missile defense system was hacked by a foreign agent, and we are conducting our own investigation as we speak. And we will find and apprehend the perpetrators behind this terrible crime. Det mulig å hacke et våpensystem? Det har vært gjort med Lockheed. Du, det her for drøyt. EU kommer aldri til å finne seg I det her. Hun jenta. Hun som var her på festen. Hun med mørkt hår. Vet du hvem hun hva hun heter? Det henne våre, sant? Det ikke sånn, ok? Vet du hva hun heter? Nei, det gjør jeg ikke. Hun kvislingskjæringa som vi har som statsminister har visst om disse rakettene, og hun har ikke gjort en shit. Hva synes du hun skulle gjort da? Hun skulle ha latt hæren knuse dem når hun hadde sjansen. Tror du hadde sluppet ut av Russland da? Det ikke meg det handler om her. Hva det som skjer med deg egentlig? Hun da ønsker å be om militær bistand fra EU, så vil hun jo få det. Hun kan også eventuelt velge å bruke det her som et pressmiddel mot russerne I direkte forhandlinger med dem. Jeg fikk dette. Hva skal jeg svare? Sånn sett er det Anita Rygg som sitter med initiativet her. Hva skjer hvis EU Du skal ikke svare noen ting. Du har aldri vært I kontakt med han. Kom han ikke holde kjeft da? Det helt essensielt at det ikke finnes noe spor til oss, du skjønner det? Russia has repeatedly violated our airspace, but even I didn't imagine it would come to this. Will the whole union support you? European leaders are determined to push Russia out of Norway. Russia will be presented with a plan of withdrawal. A plan? You don't expect them to leave voluntarily, do you? Russia know they can't win a war against the Union. Listen, European threats do not frighten Russia at all. The Union must be prepared to act with force. We act if necessary, but we don't want to fight the Norwegian forces on their own soil. Of course not. You can assure the Union that the whole army is on my side. Good. Everything must happen democratically. Absolutely. The Russians have just walked. They're refusing to withdraw. Why wasn't Norway invited to these talks? I know how the Russians operate better than anyone. Because Finland is an EU member. Downing their airplane is an attack on the entire Union. Yes, but if you really intend to follow through on your resolution, then you need the Norwegian government to consent. Yes. We want you to resign, Mrs. Rigg, and let Jesper Berg create a new government. Excuse me? We don't trust your loyalty, Mrs. Rigg. Mr. Teisman, Norway is still an independent democracy. Neither the EU nor Russia gets to decide who governs Norway. It's up to our own parliament. Goodbye. Vi må få tak I stortingspresidenten. Jeg trenger å få bekreftet at Stortinget og regjeringen samstemt. Jeg har ingen tro på at EU og Russland kommer frem til en fredelig løsning uten oss. EU sin løsning det å kaste meg. Ja, jeg vet. Og Stortinget kommer til å støtte dem. EU vil ha Jesper. Nå når vi har sjansen til å få russerne ut, da gir vi EU det de vil ha. Tror du Jesper I stand til å få russerne ut? Ja. Nei,
Russerne lar seg ikke ydmyke av ham. De kommer helt til å starte en krig, og den vil utspille seg på norsk jord. Og da er det nordmenn som vil lide mest. Dette kommer jo til å bli konsekvensen en eller annen gang uansett. Var det derfor du foreslo meg som statsminister? Så Stortinget kan legge all skyld på meg? Det må du ha visst da du tok på deg dette. Det var jo en del av dealen. Det var derfor ingen andre ville. Få tak i Sidorova. Доброе утро. Доброе утро. Николай здесь? Нет, уборщицы это нашли. Я думаю, что это принадлежит Николаю. Спасибо. Пожалуйста. Хорошо. Всего хорошего. До свидания. We keep getting cancellations. And there is hardly any reservation for next week. That will change. Do you think so? Look, European Union wants Russia to leave this country. They will be back. I want so much to make this place work. My father believed I could. Listen, we can keep running for at least another 2 months without any profit. So there's no problem, okay? Har du 5 minutter, eller? Frida har fortalt meg om det du gjorde. Hva sa han for noe? Jeg synes det er kult at du hacket de e-postene. Når vi endelig har sjansen til å bli kvitt russerne, så er det viktig å gjøre motstand. Er ikke du enig? Hvis vi ikke gjør noe selv, så går det til helvete. Jeg er ikke med på noe hvis det er folkelig. Du vet at Frida tror at du fremdeles er uskyldig. La henne få lov å tro det. Det høres ut som noen prøver å komme seg inn. Hva er det for noe? Du vet flyet? Jeg tror jeg hjalp til å skyte denne. Hæ? Det er russerne. Stille! De leter etter. Vi må spre oss! Sett han. Nei, stille her. Sjekk bak der. Han er tatt ut. Hei. Gikk det bra med dere, eller? Leon er død. Hva? De skjøt han bare.
Ok, Frida, lov meg en ting. Ikke dra hjem, ok? Lov meg det. Ja. Hvor du? Vi kan ikke snakke mer på telefonen nå. Into the and then coffee. Okay. Hello? Hi. Maya, I need to speak to your mother. What happened? Why don't you answer your phone? Why did you change the date for the reception? Because Nadia's cook wasn't available. Please don't lie to me, Banda. Why did you change the date? Do you realize how that looks? Why didn't you come to me? Because I wanted to protect you. Those people, they could destroy me, and they can destroy you. And so I decided to take it to Peste. I trusted you, despite everything that happened. Jeg kommer innom I kveld, ok? Nei, det trenger du ikke. Jeg er trygg her. Jelena passer på meg. Takk. Vær så god. Spasiba. Не за что. Ha det. Ha det. Ja. Good morning. Miss Sidorova wants you private. Our plan to stifle the Union was working well. But downing that plane, it changes everything. And it makes no sense unless Russia is aiming for a full-scale confrontation. Do you really think we would be stupid enough to do it? I don't know what to believe. I no longer trust you. Doesn't matter what you believe. Doesn't matter what you think. What matters now is what gives you best chance to survive. Hvordan gikk det? Bra. Hva betyr det? Russerne trekker seg ut av Norge. Hva måtte du gi for å få til det? Ikke mer enn nødvendig. Jeg trenger å snakke med Teichmann med en gang. Men kom igjen, fortell litt mer da. De beholder oljeinstallasjonene, og vi begynner arbeidet med å inngå en tettere allianse militært. Det kommer jo ikke Stortinget til å godta. Nei, og det er derfor jeg må snakke med EU først, for nå slipper de å gå inn I Norge, og hvis vi får dem med på det, så er Stortinget nødt til å følge oss. Men vil du dette her, en militær allianse med russerne? Hvilke valg har vi, Lukas? EU har tenkt å offre oss. Amerikanerne har forlatt oss for lengst, vi klarer oss ikke alene. Har de noen andre krav da? At jeg blir sittende som statsminister. Bente, a friend of my father called. He's highly ranked intelligence officer, and he booked the entire hotel for the next 2 weeks. That's great news. He said we had no reason to worry. Russians are not leaving this country.
Nadia. Would you want to buy my share of the hotel? Why? Didn't you hear what I've just said? Yes, I heard you, but I want to sell. I want to go to Moscow. I'll give you a good price. Har du 5 minutter? Det noe du må se. PlayStation og Steam-kontoen slettet. Vi mistenker at det sønnen som har gjort det. Hva sier spillprodusenten? Prøv å gjette. De vil beskytte spillernes rett til anonymitet. Så vi lurte det, utga oss for å være Ystad, og fikk det til å gjenopplive kontoen. Så han brukte en annen avatar? Ja, Ystad er ikke lederen. Men tror vi virkelig at EU kommer til å støtte dette? De må jo det. Dette er jo den eneste fredelige løsningen som finnes. Hvis de ikke stoler på russerne? Da er det vel i så fall meg de ikke stoler på. Beklager, statsminister. Det er en her borte som insisterer på å snakke med deg. Hun mener det handler om liv og død. Vi må være helt alene. Jeg synes ikke det kommer vel. Det er avgjørende at jeg får snakket med Teichmann. Kan du gå og purre på ham? Hva er det som har skjedd? Jeg vet hvem som skjøt ned det flyet. Jeg kan si det til dem, da er du nødt til å love meg at vi får beskyttelse. Faisal og jeg. Det kan jeg dessverre ikke love. Min beste venn er nettopp drept. Du vil vite det her. Ok. Lover du? Jeg lover. Ok. Jesper Berg. Jesper Berg. Bevis. Nå har jeg softwaren her som russerne bruker i sikkerhetskodene sine. Så nå kan vi komme oss inn i russiske militære systemer. Vet du hva, Leon? Nå har du hjulpet landet ditt mer enn du aner. Takk. Dette kan være mye større. I verste fall et koordinert angrep mot flere mål. Er du sikker på det? Nei, men se her. Det lå noen koordinater i innboksen hans. Vi prøvde å søke det opp på kartet i spillet, men fant det ikke. Så vi søkte det opp på Google Maps og fant dette. Så attentatet på Dome-hotellet var avledningsmanøver. EU-presidenten sier han vil forsøke å ringe deg om 15 minutter. Hva sa Frida? Kan du få tak i Jesper? Nei, det tror jeg kan bli vanskelig. Men i helvete, Lukas, hva er det med deg? Hvorfor er alt vanskelig plutselig? Fordi vi akkurat har fått beskjed om at han er på vei inn i norsk farvann. Ja, da antar jeg at Sjøforsvaret har stoppet ham? Ja, de hadde ordre om det, men så har de likevel sluppet ham forbi. Hva er det her? Jeg vet ikke, det må være en misforståelse. Ja, så ring forsvarsminister Ryengen nå! Unnskyld! Vi må forlate bygget nå. Hva er det som skjer? Melding fra øverste hold. Kan jeg få snakke med Djupvik direkte? Ja. Fint. Ekstra beredskap er på vei til regjeringsbygget. Jeg trenger alt dere har. Ses der. Vi kommer kjørende med bil, og så plukker det opp. Så kjører vi i sikkerhet. Jeg vil vite hva det er som skjer. Vi mistenker at det er et statskupp på gang med støtte fra militæret. Regjeringsbygget er et uttalt mål. Bare følg instruksjonen til sikkerhetsvaktene, og så går det bra. Kom til sikkerhet nå. Hvor skal vi? Jeg vet ikke.
Ja? Lederen har nettopp avslått posisjonen til statsministeren. Under Akershus festning. Hvordan da? Han har lagt igjen en melding i spillet. Hvem livvakter i regjeringsbilen? Henning? Bane? Det går ikke an. Få telefonene deres. Ned på panseret! Kom her. Ned på panseret. Hva er det du gjør? Han har avslått posisjonen min til kuppmakerne. Lukas, er det sant? Kom, du kan ikke være her lenger. Lukas? Ta over mobilen her, så kjører dere i motsatt retning. Der dere kom fra. Planen hans var at du skulle bli tatt i regjeringsbygget. Djupvik her. Oskar 3-0 på vei til sikkert sted. I sivil bil. Ikke stopp. Ta til venstre. Nei, avvent. Vi gir beskjed. Russerne har tilbudt seg å sette inn sitt eget militære for å hjelpe oss. Nei. Jeg setter ikke en russisk militære mot eget militære. De begår et kupp. Uansett, det går ikke. Politiet klarer ikke å stå imot militæret. Da er vi dømt til å tape der, da. Jeg er nødt til å kjøre meg til båten til Jesper. Vi har klare indikasjoner på at Jesper samarbeider med Lukas. Mest sannsynlig så er det Jesper som er leder for kuppet. Ja, nettopp. Derfor er han og jeg de eneste som kan finne en løsning på dette. Kjør meg til Jesper. Det er en ordre. Kan jeg ringe Nadia og si ha det? Selvfølgelig kan du det. Hello, Maya. Hi. How are you? I'm fine. I just want to say goodbye. Is everything okay? Yes, of course. I have to go, Maya. Bye. Tror vi får det bedre der enn her. Er Nikolai der? Skal vi møte ham? Ja, det skal vi.
weapons. Sit down, please. Ja, Jesper? Anita Rygg her hos meg. Hun på skipet her nå. Da må du ta kontroll på henne. Jeg får hun kommer aldri til å fratre frivillig. Vi kan ikke holde henne her som om hun min fange. I det hele tatt, Harald, jeg ikke noe bra med måten dette skjer på. Dere har jo aksjonert en dag for tidlig. Vi var nødt til å reagere. Anita var i ferd med å presentere en ny avtale for EU som vi frykter dere vil godta. Ja, men nå risikerer vi jo at alt sammen fremstår som et militærkupp. Ikke lenge vi klare og tydelige på at vi gjør dette for å beskytte demokratiet og våre folkevalgte. Og ja, så du har vært i kontakt med Stortinget? Nei, ikke ennå. Ja, det må du gjøre så fort som mulig, og da må du understreke at dere holder bare landet til jeg på plass med en ny regjering. Ja, eller til vi skriver ut nyvalg. Hva sa du nå? Stortingsflertallet har jo så langt støttet Anita Ryggs Quisling-regjering. Nei. Hør nå. I dag det unntakstilstand. I morgen danner jeg regjering med støtte fra våre folkevalgte. Her må vi være glassklare. Ja, jeg hører hva du sier, Jesper. These are old friends. Shouldn't be treated like this. Yes, sir. Uwolnić ich. Jeg beklager dette her. Det var klokt av deg. Søker beskyttelse hos meg. Det riktig. Jeg kommer faktisk for å beskytte deg. Kan vi snakke sammen et sted? Ja, selvfølgelig. Kom. Her. Vær så god, sitt. Hva vil skje med meg hvis du tar over? Du vil vel sannsynligvis få en toppjobb i næringslivet, tenker jeg. Vil du ha kaffe? Men så måtte bli en granskning da, for å se om det har foregått ulovligheter i din periode. Hva med deg selv? Ville du tålt en sånn granskning? Nå det ikke det dette handler om, Anita. Hva det handler om? Det handler om å frigjøre landet vårt. Hvis det det du vil, så bør du støtte min regjering. Anita. Russerne har tilbudt å trekke seg ut. Hvis jeg blir sittende som statsminister. Du vel den eneste som fortsatt tror på det russerne sier. Ja, særlig nå etter de skøytene det finske flyet. Nettopp. Det de folka du stoler mest på. Nå har jeg softwaren her som russerne bruker i sikkerhetskodene sine. Så nå kan vi komme oss inn i russiske militære systemer. Vet du hva det er? Nå har du hjulpet landet mer enn du aner. Han gutten her forresten skutt, men det visste du kanskje? Hvis du gjør som jeg sier, så kommer ikke dette ut. Du skal snakke med EU og fortelle at dette den beste løsningen.
EU kan ikke godta at Norge inngår et militært samarbeid med Russland. Du har hatt gode samtaler med statssekretæren min, skjønner jeg? Ja, jeg har det. EU stoler jo på deg, så det blir vel ikke noe problem. Jo, det blir et problem. Og så skal du få kontroll over Forsvaret. Spørsmålet nå er jo hvem er du i dialog med på russisk side? Men nå snakker jeg selvfølgelig helt til topps. Har vi en avtale? Ja. Vi vil at du skal annonsere dette. Landet vårt har de siste dagene vært sterkt preget av en tilspisset konflikt mellom EU og Russland. For å sikre vår selvstendighet valgte Forsvaret i går å beskytte en del viktige bygninger i Oslo. Det var en midlertidig løsning. Og Forsvaret vil i dag overgi ansvaret tilbake til politiet. Statsminister Anita Rygg sitter nå i samtaler med tidligere statsminister Jesper Berg. De vil komme med en felles uttalelse om Norges politiske situasjon på Rådhuskaia klokken 1400 i dag. Men vet statsministeren hvem som faktisk leder Forsvaret? Forsvarssjefen sitter jo anholdt for statskupp. Forsvaret har jeg kontroll på dem. The Norwegian army is currently withdrawing their blockade of the Russian headquarters and other Russian buildings in Oslo. The move quells fears of an imminent military... Vi har ordre om å eskortere deg ut av bygget. Ordre fra hvem? Jesper Berg. The announcement suggests Prime Minister Anita Rygg may have formed an unexpected alliance with... Jesper forlot landet sitt. Dette her handler faktisk om å være på den rette siden i nasjonshistorien. Er du sikker på at Jesper redder dette valget? Om du ikke blir med, arresterer vi deg. Takk for sist, da. Det var en bra kveld. Hei. Er du klar? Ja, jeg tror det. Bare bli med meg. Sjekk hvor mange militærpersonell det er. Velkommen hjem, Jesper. Godt å se deg. I like måte.
I dag starter arbeidet med å samle det nye, frie Norge. Og jeg er stolt over å kunne bidra til prosessen ved å stille meg bak statsminister Anita Rygg. Kjære landsmenn. Kjære nordmenn. Jeg har i dag snakket med Russlands president, og vi har blitt enige om at russerne forlater Norge umiddelbart. Norge er fritt. Det har vi klart uten krig, uten store tap av menneskeliv, fordi dere, det norske folk, har vist hverandre respekt. Den splittelsen mange har kjent, på arbeidsplassen, i familien. Den splittelsen mange av oss har kjent i sitt indre. Den splittelsen håper jeg vi nå kan legge bak oss. Derfor står Jesper Berg og jeg her i fellesskap. Hører du meg? Anita!